Vil ikke ha mye til jul. Det er bare en ting jeg vil ha. Jeg bryr meg ikke om bokmål. Hvem faen vil skrive sånn? Jeg vil bare ha et skriftmål. Det vakreste bare sjå. Oppfyll mitt ønske. Det jeg ønsker meg er ny norsk ordliste. Ikke til jul, jeg vil bare ha nynorsk, nynorsk. Men ikke om Knut Knutsen, dra tilbake til der du kom. Jeg trenger ikke julestrømpe, med sitt opp på tegneserie. Ivar Aasen vil gjøre meg glad, med deg smake av hver barn. Jeg vil bare ha ei skriftmål, det vakreste bare sjå. Jeg elsker deg, Anne.